Jeg skal ha karbonade og så bare en bærsjans. Er det? Hva sa du? Jeg følte ikke meg, jeg følte så opptatt av hva han gjorde. Ja, jeg skal ha en baguette med karbonate og så en pepsimax. Vi er på kafé og spiser frokost. Og jeg er trøtt. Ja. Du ser litt trøtt ut da, egentlig. Jopp. Jeg har pakket inn restene mine i denne her, så ikke det skal se så ille. Jeg driver nå og gjør meg stand til familiemiddag med familien til Petter. Jeg har gått for en litt sånn blågrønn look på øya i dag, for jeg skal ha på en grønn kjole. Så fant jeg ut at jeg hadde lyst til det. Så nå skal jeg bare krølle håret. Og det tar jo litt tid, så derfor så begynte jeg i god tid. Da er jeg ferdig å krølle håret. Jeg må bare vente til de har blitt kalde, og så skal jeg bare dra de litt ut, for det her er litt heftig å gå sånn. Det blir veldig mye. Men vi skal dra dem ut etter hvert. Så den hårsprayen her er utrolig bra, men han minner meg skikkelig om farmor. Eller ikke farmor, mormor. Men lukter mormor. Jeg skal også tenke at jeg skulle ha på meg den her i dag. Det er noe vi har fått i en glossy box. Så jeg tenkte, vi prøver. Hva skjer når man er verdens beste mamma? Jo, man kommer hjem fra jobb med nytt kamera. Det her er Sony A5000, det er svart, og altså, mamma er jo, jeg sier det at mamma er en sponsor, jeg. Vi har ikke, altså, før noen går banana, så kaller vi oss bortskjemt eller noe sånt nå. Vi har fått låne penger av mamma til å kjøpe kamera nå som det er på tilbud, fordi at det koster mellom 4000 og 6000 når det ikke er på tilbud. Så da var det bedre på en måte å få lånt 3000, så vi får kjøpt oss kamera. Vi har gjort litt research, vi sjekket ut noen videoer på YouTube som er filmet med det kamera her. For det vi var mest, jeg vil ikke si redd for da, men det vi var mest bekymret for er liksom lyden, at det skulle være bra lyd. Og vi så virkelig ikke noe, altså de videoene vi så, det var jo en av dere som sendte oss link til kanalen sin, for hun bruker det. Og altså, jeg synes det virker kjempebra. Skal vi se, jeg prøver å få det opp. Altså for det første, det er jo så lite og fint. Jeg må få lade det opp, for jeg kan begynne å bruke det, fordi at det har ikke batteri. Men, oh my god, jeg gleder meg så fælt! Til søndagen så har jeg og Guru egentlig bare avslappningsplaner, så kanskje vi tar oss og prøvefilmer en video. Og sånn at vi kan lære vårt kamera å ordne og styre. Jeg var også innom jula en tur i dag, bare sånn for at jeg skulle se etter en ting. De hadde selvfølgelig ikke det jeg skulle se etter, men jeg fant blant annet en sånn selfie-stick. De hadde sånn, hva heter det? Kampanje, så den her koster 49 kroner. Jeg har en selfie stick, men jeg likte det at den her ser litt sånn sikker ut, og at den holder litt bedre på telefon, pluss at det er Bluetooth. Så, og hvis ikke jeg tar helt feil, så er det her samme merke som vi nå fikk det action-kamera av mamma og bestefar til jul. Så kjøpte jeg den her, bare litt for at jeg synes det her var veldig sånn, der, altså, jeg har tenkt, jeg vet ikke om det nødvendigvis er det, men jeg har tenkt å bruke det som en sånn tørslag når jeg lager med pasta for eksempel, for da koker jeg ikke så mye pasta, og så slipper jeg liksom å dra ned det svære, selv om det her så, det er en sånn effektermaske, egentlig, men man kan bruke det til, man kan alltid bruke ting til flere ting. Selv om det selges som en ting, så betyr det ikke at det kan bare brukes til det. Skal vi se om, jo, og så på Rema. Så hadde de revet cheddar, og jeg vet at det her kanskje ikke er noe sånn der big news eller et eller annet, men jeg har ikke sett at det har funnets i Norge, pluss at det var egentlig ikke sånn kjempedyrt heller. Nå husker jeg ikke hvor mye jeg har betalt for det, men jeg ble virkelig excited, så da kjøpte jeg meg, jeg vet ikke hva jeg skal bruke den til, men jeg kjøpte meg for det. Så det ble et lite mini-haul fra i dag. Det er så mye greier i det kjøleskapet her. Se her da, vi mangler bare to stykker, og så er vi oppe i 1500. Så hvem vet, kanskje vi klarer 1500 før liksom midnatt i morgen allikevel. Dette er insane!
Det er så utrolig gøy. Tusen takk. Moro, moro. Jeg gleder meg til det står 1890. Nei, 1890. Jeg gleder meg til det står 1880. Nei. Jeg vet ikke hvorfor jeg plutselig har fått for meg at jeg har født i 18 og noe, men jeg gleder meg til det står 1985. Da må vi ta bildet, for det er liksom fødselsåret vårt. Jeg er egentlig ganske sulten. Jeg kjøpte meg... Ja, mamma stoppet på... hva heter det? På Rema. Jeg viste jo den osten jeg hadde kjøpt. Vi stoppet på Rema før mamma slapp av meg hjemme i stad. Første jeg og Guru skal gjøre i 2017 er å rydde i det kjøleskapet her. Jeg er ganske sikker på at vi også skylder dere en hva vi har i kjøleskapet-video. Som vi ikke har fått filmet enda. Men anyway, når vi var på Rema så kjøpte jeg meg en sånn pakke med de scampiene som jeg synes er så godt. Vi hadde tenkt å steke det og så koke meg noe pasta og ha til middag. For å være helt ærlig, jeg gidder ikke. Som dere ser så er jeg veldig rød i mopsen. Jeg er også veldig rød på leppene, men det er bare for at jeg har prøvd en leppestift som jeg ikke har tatt av meg. Men så kom jeg på en ting. Jeg kom på at vi har noen sånne mini-pizza-ting fra Dr. Oetker i... Sier jeg det riktig? Åh, her var det deilig for å gå litt kaldt. Jeg står her litt, ja. I fryseren, som jeg tok... Utenfor fryseren. Anyway, som Guro kjøpte for en stund siden, tror jeg. Men jeg tenkte jeg kunne... Og det er sånn to stykker i pakka. Men jeg kunne tatt også stekt meg en av den, fordi at jeg bør spise et eller annet. Fordi at jeg kan egentlig bare sette dere her. Jeg bør spise et eller annet, og jeg tror ikke vi har noe annet i fryseren for meg som kjapt og gærlig, for å være litt ærlig. Vi må ta kransekake, anyone. Vi har så mye kransekake fra når vi var hos Karen og lagde kransekake. Og hvem glemte å sette frem kransekaka på... på julaften. This one! Ok, jeg har ikke ansvar for det helt alene, så jeg skylder litt på Guro dem også. Ja. Nei, vi har ikke noe annet, så derfor så tror jeg jeg skal steke meg en sånn. Men spørsmålet nå er hvordan de kommer pakka inn. De kommer i plastikk. Så da gjør det vel ikke noe om jeg bare legger en tilbake i fryseren. Jeg bør ikke legge... Kanskje jeg skal legge den inn i... Legge den inn i basketboksen, ja. Kanskje ikke Guro oppdager at jeg har spist en av pizzaene hennes. Det er igjen bare en liten tull. For jeg tror ikke Guro har noe imot at jeg spiser pizzaen. Men da må jeg sette på ommen, selvfølgelig. Tenk at det var et liten, ikke en liten stund engang, det var ganske lenge i 2016, som vi ikke hadde stek om. Da kunne jeg ikke lage meg pizza til kvelds. Og så har ikke vi noe sånn. Skal ikke bråke litt mer, Abia. Mens den steker, så tror jeg jeg skal bare begynne å redigere vloggen. Jeg kommer nok til å filme litt til etterpå. Men jeg kan jo begynne å redigere det jeg har hittil. Fordi at jeg skal prøve å ikke legge meg så... Herregud, jeg er ute uten! Jeg skal prøve å ikke legge meg alt for tidlig... Nei. Ja. Jeg skal gjøre mitt aller beste med å ikke legge meg tidlig i dag. Det var ikke det jeg skulle si. Det jeg skulle si var at jeg skal gjøre mitt aller beste for å legge meg tidlig i dag. Fordi at det er tross alt nyttårsaften i morgen. Og jeg vil helst på en måte holde ut lenger enn Sander og Theodor. Som da er barna som kommer. Forresten. Da bør jeg på en måte få litt grann søvn. Jeg er inne i en sånn dårlig søvnperiode igjen. Altså, jeg vet ikke helt hva det er for noe. Jeg snakket faktisk med Emilie på jobb. Klør. Jeg snakket med Emilie på jobben om det i dag. Fordi at jeg husker ikke hva det heter på norsk engang. Men jeg har et veldig dårlig... Jeg sover veldig dårlig i perioder. Det tar meg lang tid å sovne, og når jeg først sovner så sover jeg urolig, jeg drømmer og roter fælt. Og nå er jeg inne i en sånn periode, der det er veldig vanskelig for meg å sovne. Så jeg blir på en måte sittende oppe, og sittende oppe, og sittende oppe, og da får jeg lite søvn. Og jeg fungerer egentlig veldig dårlig på lite søvn. Jeg er en sånn person som egentlig bør ha hvertfall
7 eller 8 timer søvn om natta. Og de siste, ja, siste 4-5 dagene så har jeg fått maks 6. Og det er litt slitsomt. Og det morsomme er det at hvorfor jeg sover dårlig er fordi at jeg er så sykt sliten. Noe som man skulle jo tro at gjorde at man sov bedre, men jeg, når jeg er sliten, så får jeg ikke sove. Jeg klarer ikke å slappe av i det hele tatt. Så hvis noen har noen tips til meg å komme med om ting jeg kan prøve, så vær snill. Kom med dem. I need them. Takk, takk. Før jeg skal sette inn pizzaen, så skal jeg se om jeg kan få tatt av. Det her er ikke lett med i en pann, men jeg skal prøve å ta paprikaen. For som dere vet, så liker jeg ikke stekt paprika. Jeg gjør ikke det her på Grandiosa. Når jeg spiser Grandiosa, så pleier jeg ikke å ta den av før jeg steker den. For jeg liker smaken som paprikaen setter på pizzaen, men jeg liker ikke paprikaen. Tingen er, det har ikke så mye med smaken å gjøre. Det har med mer med konsistensen på stekt paprika å gjøre. Så ja, tilfellet lurte. Noe som du sikkert ikke gjorde. Pizzaen skal stå inne i 9-12 minutter, så da bruker jeg den timeren jeg fikk av Guro til jul. Noe som jeg digger, jeg har brukt mange ganger. Så setter jeg den på 10 minutter først. Og så ringer jeg når jeg er ferdig. Det her filmer jeg nå med det nye kameraet, for jeg tenkte at jeg fikk jo ta med en liten del i vloggen med det nye kameraet også. Tingen er at jeg tror nok ikke jeg og Guro kommer til å vlogge med det her, fordi at vi har jo fortsatt ikke blitt helt 100% vant til å vlogge når vi går med telefonene, og jeg tror på en måte det at hvis vi skulle gått med det store kameraet her ute blant folk og vlogge, så tror jeg vi aldri hadde klart å vlogge. Men hvis vi skal nå, hvis vi skal ha med, altså vi kommer jo til å ha med kamera og sånne ting, så det kommer jo til å bli brukt. Men det her er da kameraet vi skal filme hovedvideoen vår på mest. Kan prate. Jeg merker det er litt sånn fristende å se, for jeg har nå skjermen rett over linsa, så jeg merker at det er veldig fristende å se opp der, men jeg skal prøve å la være. Men jeg tenkte jeg skulle filme når jeg tar ut pizzaen. Varmt? Ja, nei da. Og så må jeg se hva jeg gjør her. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har brent meg på sånne stekeplater, for jeg ser ikke hva jeg gjør. Men den ser ferdig ut, den gjør den ikke da? Ja da. Vi går for det. Natta alle sammen, sov godt. I morgen er det nyttårsaften. Altså, dagen dere ser det her, så er det jo nyttårsaften. I kveld skal det feires. 2016 er over, og nå ønsker vi egentlig bare 2017 veldig velkommen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Natta! Og jeg glemte nesten å gjøre vår faste ting, så natta!